interessant foredrag. Det er mulig noen her kom med den forventningen om at de skulle på et bitcoin- og kryptoseminar, og kanskje sitte litt skuffet tilbake. Det har ikke vært så mye om bitcoin og kryptovaluta, men nå kommer det. Torbjørn Bodil Jensen, han er en av få samfunnsøkonomer som forstår seg på kryptovaluta. Jeg håper jeg ikke fornærmer alt for mange, men det vil jeg påstå. Han skrev masteroppgave om bitcoin på Universitetet i Oslo. Why bitcoin has value and why governments are skeptic. Så, Torbjørn, du får ta resten av introduksjonen selv. Vær så god. Ja, tusen takk. Tusen takk for at jeg får lov til å komme hit i dag på et utrolig bra arrangement. Uvanlig høyt nivå på de foredragene som har vært tidligere i dag, synes jeg i hvert fall. Det har vært likeren, ja. Jeg synes den gikk litt amok. Jeg har utdannet samfunnsøkonom til å begynne med på Universitetet i Oslo og var utsatt for denne monokulturen og økonomilæreverk som ikke brydde seg noe særlig om penger. Selv når jeg hadde monetary policy, så fantes ikke noe penger i de modellene jeg så på. Og monetary policy, må vite, er et fag som er helt separert fra et annet fag som heter banking, som handler om hvordan banker fungerer. Men jeg var så heldig at jeg vet ikke helt hvor det kom fra, men jeg må ha hatt en eller annen nysgjerrighet for at det måtte ha vært noe mer her. For jeg likte veldig godt Blindern, og syntes det var veldig mye bra jeg lærte. Men av en av grunn så endte jeg opp med et års utveksling til SOAS, The University of London. Et universitet som på økonomiretningen sin i hvert fall er veldig kjent for å vise frem bredden av faget. De har ikke som mål å si at en eller annen alternativ tilnærming er den riktige, men de forlanger at studentene skal kjenne til alle de ulike schools of thought, tilnærmingene som diskuteres og har vært diskutert for å belyse ulike problemstillinger. Og hvis jeg gikk der, så hadde jeg en del forelesere som var veldig opptatt av dette spørsmålet. Hva er penger? Hva gjør at noe er penger? Hva gjør penger med samfunnet? Og jeg var da så heldig at jeg ble lært om de forskjellige teoretiske tilnærmingene til dette. Men veldig uenige de forskjellige tilnærmingene. Det er ikke sånn at det er mainstream og alle andre er enige. Det er dype splittelser mellom de andre tilnærmingene. Og så var det akkurat det at dette er et tema som sikkert mange her kan si seg enig med, er veldig, veldig spennende. Det er veldig fascinerende å begynne å grave i noe som man trodde man forstod, bare fordi man var menneske og fordi man brukte det hver dag, men som man plutselig skjønte at man ikke forstod det hele tatt. Så jeg begynte å grave mer og mer i dette spørsmålet, hva er penger? Og akkurat da så kom det en kamerat og sa at, hei, har du hørt om denne tingen som heter bitcoin? Du burde investere i den. Det skulle jeg i hvert fall ikke gjøre. Kursen var da $50 stykk, så jeg angrer selvfølgelig litt på at jeg ikke investerte finansielt. Men jeg ble veldig nysgjerrig, fordi noen påstod at denne digitale tingen skulle være penger. Og da tenkte jeg, hva er vel da bedre enn å ta alle de forskjellige faglige tilnærmingene som jeg har lest og lært om, og så prøve å bruke de som lyskaster på dette nye fenomenet, og se hva jeg sitter hjemme med. Så derfor bestemte jeg meg for å skrive masteroppgave om bitcoin, eller egentlig om hva er penger, men med bitcoin som case, i 2013 og 2014. Og så er det jo veldig ofte sånn at når man hører foredrag om spørsmål hva er penger, så er folk veldig opptatt av å definere det. Og man er veldig opptatt av å definere det som at det skal være generelt akseptert, at det skal være liksom, regnskapsenhet og verdioppbevaring. Så stopper man gjerne der, man sier sjeldent, liksom, ja, hvor bredt er generelt nok til at man skal kalle det penger? Ja, hvor stabilt er stabilt nok til at man skal kalle det penger? Men man pleier å konkludere med at bitcoin ikke er penger, fordi det tilfredsstiller ikke de kravene. Personlig så driter jeg litt i om du ønsker å definere bitcoin som penger eller ikke. Jeg er interessert i hvorfor det har verdi, og hva man kan gjøre med det. Og det er det jeg kommer til å snakke om her. Om dere vil kalle det penger, det får være opp til dere selv. Så er det sånn at for å forstå noe så fundamentalt som penger, og særlig kanskje fremtiden for penger, så synes jeg i hvert fall det er veldig nyttig å se bakover. Og når man ser så langt tilbake som man klarer, sånn cirka 100 000 år bakover i tid,
ved ulike arkeologiske utgravninger, det være seg i Marokko eller i Sør-Afrika, så går sneglehus, skjell med hull, malt med farge, gjort røde, igjen. Og dette antageligvis noen av de første formene for, eller eldste formene for protopenger som man kan finne spor av i dag. Dette betyr ikke nødvendigvis at det den første formen for penge. Men dette betyr at det en form for penge som i hvert fall har lagret seg ganske godt. Og det som litt sånn spennende når man ser på disse veldig gamle funnene, det å se hva som kjennetegner disse objektene. Jo, det ene at de varige. De mulig å lagre, og på sig faktisk mulig å lagre i 100 000 år. Det andre at det objekter som ganske lette å overføre og flytte over avstander, som gjør at du finner skjell langt inn i landet, hundrevis av mil fra kysten. Og så det en begrenset mengde, begrenset tilgjengelighet. Altså alt på den planeten egentlig i begrenset mengde. Sand også begrenset mengde, hvis du bare har stor nok kvanta av det. Så den begrensede mengden henger sammen med overførbarheten. Det begrenset slik at de objektene du flytter kan ha en eller annen verdi som stor nok per størrelse, sånn at objektene små nok til at du kan flytte på dem. Disse objektene mulig å dele opp og samle sammen, selvfølgelig ikke hvert enkelt skjell. Men som man ser så har dette gravert ut et hull. Fordi dette ble jo samlet på kanskje en lærsnor. Man hadde mange av disse som man kunne på å si, samle dem sammen og ha en større verdienhet. Det ganske lett å identifisere hva du har fått når du får et slikt skjell. Du trenger ikke være en ekspert for å kunne sammenligne og se at dette minner om det du har fått av andre ganger. Og så det mulig å eie og holde dette sikkert som individ. Du kan gjemme det unna, du kan skjule det, du kan ha en hemmelig sten som du legger opp på hvis du ikke vil ha dette på deg. Og det henger igjen sammen med denne begrensetheten og overførbarheten, altså det et spørsmål om størrelse. Så dette var for 100 000 år siden. For 10 år siden på internett så startet dette fenomenet her, bitcoin. Som ganske varig. Bitcoinene forsvinner ikke hvis du har den. De veldig lett å overføre og flytte. Faktisk så kan du gjøre det digitalt, så du kan sende dem hvor du vil, når du vil. Det en begrenset mengde av dem. Det kan aldri eksistere mer enn 21 millioner bitcoin. Hver bitcoin for så vidt delbar ned i 100 millioner mindre deler, så du kommer ikke til å slippe opp for enheter. Så det betyr at du kan smelte sammen og splitte opp disse bitcoinene helt sømmeløst, sånn som du måtte ønske det. Og det mulig å eie dette helt selv og holde det sikkert. Jeg kan lagre så mye bitcoin jeg vil i hodet mitt, hvis jeg har lyst. Bare med å huske 12 ord utenatt. Og det litt spennende, den parallellen her, med på å si, disse råvaretype pengene som skjell og bitcoin. For Nakamoto, denne gruppen eller personen som sto bak bitcoin, beskrev selv på et forum, ikke dette whitepaperet, bitcoin, eller han brukte tankeeksperiment for at man kunne forstå bitcoin. Man kunne tenke på det som et grunnmetall, sjelden som gull, men med følgende egenskaper. At det stygt og kjedelig og grått, at det ikke kan brukes til å lede strøm, at det egentlig ikke har noen som helst praktiske formål, whatsoever, og du kan ikke pynte noe som helst med det. Men at det i tillegg har en magisk egenskap, at dette stygge, sjeldne metallet, som helt ubrukelig, kan overføres over en kommunikasjonskanal. Det kan være internett, men det kan også være kortbølgeradio eller satellitter. Så hvis vi tar Nakamoto på ordet, og tenker på bitcoin som en form for digital råvare eller vare, uten noen som helst direkte bruksverdi, ja, hvordan kan da dette her få en pengeverdi gjennom bytteverdi? Og det er jo her magien kommer inn. Fordi det er noe egentlig sånn at dette objektet har jo fått en verdi, og det det veldig mange som forklarer meg at ja, men sånn det bare, og liksom stole på bitcoin-trollmannen. Jeg samfunnsøkonom, og vil jo gjerne ha litt mer akademisk forankring enn å bare si at det magi. Utfordringen bare at hvis du ser til de dominerende teoriene innenfor økonomi på hva det som gjør at noe penger, og ser på de to hovedretningene du finner, så hjelper ikke vi noe særlig.
Den ene hovedretningen forklarer penger med utspring fra en eller annen vare som må ha en eller annen bruksverdi. En vare som plutselig av mennesker over tid begynner å brukes som byttemiddel, for det mer praktisk å bruke samme byttemiddel. Men at det starter med for eksempel en ku som du kan bruke til noe, som så begynner å bli pengeenhet over tid. Start med guld som du kan pynte noe med, og så begynner man å bruke det over tid. Men det må starte med en form for iboende verdi. Det den ene retningen. At penger er noe som vokser ut av markedet, og tar utgangspunkt i objekter som har verdi, og så får det over tid abstraksjoner av det. For eksempel som papirpenger som en fordring på guld, og så til slutt kanskje fjerner guldet. Så den andre hovedteorien som sier at penger springer på ingen måte ut av markedet. Penger springer ut av autoritet, ut av det vi i dag kaller stater, men som kanskje kunne være religiøse ledere. Alle penger er gjeld, fordring på noen, og det er makten til å kunne ilegge noen denne gjelden i form av en skatt, som gjør at ulike lapper sirkulerer som penger. Man har funnet leirtavler som 5000 år gamle, som nettopp fordringer på gjeldsbevis, som man da tar til inntekt for at det er gjeld som penger. Og dette reflekteres jo i veldig mange økonomers take på bitcoin. Om du tar den tidligere sentralbanksjefen Alan Greenspan, som mener at bitcoin bare må være en boble, og overhovedet ikke kan ha noen, liksom være noe, fordi det har ingen intrinsic value, det har ingen bruksverdi, du kan ikke spise, du kan ikke bo i det. Så derfor tenker han at den eneste fornuftige verdien for bitcoin må være null. Eller Paul Krugman, som kanskje en av de mest notoriske skeptikerne blant økonomer, sammen med Rubini, som har gang på gang på gang angrepet bitcoin, og som sier at dette kan ikke være penger, fordi det ingen stat som står bak. Du kan ikke gjøre opp skatten din med bitcoin, det ingen myndigheter som pålegger deg å bruke bitcoin. Nå det for så vidt delstater i USA som aksepterer bitcoin som betaling for skatt, men du har ikke pålagt å bruke bitcoin. Så hva det som gjør at det verdi? Jo, da tenker de fleste at dette en ren tulipanmani, uten at de egentlig kjenner godt nok til tulipanhistorien, da, og hva det var egentlig som drev den. Nå har jeg ikke tid til å gå inn på det, men historien de fleste da sier at vel, bitcoin har ikke noe iboende verdi, det har bare en verdi så lenge folk tror det har en verdi, så da det vel, eller enige om at det har en verdi, så da det vel naturlig at dette skal forsvinne og gå til null. Ja? Jo, så jeg helt enig med deg i det. Men Paul Krugman ville sagt at nei, de pengene du har i baklomma, de en verdi. Fordi den norske stat vil fengsle deg hvis du ikke betaler skatten din. Og selv om ikke du skylder skatt, så det noen andre som skylder skatt. Og de vil bli puttet i fengsel hvis ikke de betaler skatten sin. Og de kan betale skatten sin hvis de får tak i dine penger. Så, men jeg helt enig med deg. For hvis man leter litt videre, så finner man noe som litt som brett faller under search theory, men egentlig som tar utgangspunkt i spillteori. Og særlig se på hvordan penger nettopp gjør at vi kan skalere sosial interaksjon. Her har jeg en graf over det som kalles Dunbar-koeffisienten, eller Dunbar-tallet. Det viser sammenhengen mellom størrelse på en del av hjernen, og hvor store på primater, og hvor store grupper vi klarer å koordinere i. Og mennesker de som klarer å koordinere de største gruppene. Vi klarer 150 individer i en gruppe, men blir det større enn det, så bryter samarbeid sammen. Men hadde vi samarbeidet i gruppe på 150, så hadde vi aldri kommet til månen. Det det at vi har klart å bygge institusjoner som større enn de små gruppene, som gjør at vi klarer å samarbeide. Og i den sammenheng så penger helt ekstremt fundamentalt. I vår evne til å, på å si, få division of labor spesialisering på tvers av gruppestørrelser. Og interagere med andre grupper utenfor vår egen. Og jeg synes den der krystallisert mannsvette var en fantastisk måte å definere penger. Min nye favorittdefinisjon av penger. Fordi til nå så har jeg pleid å tenke på, eller ikke pleid, men etter at jeg skrev masteren, penger som overførbare proofs of work, eller mannsvette du kan gi til noen andre. Og disse smykken man ser her, som man tenker seg, det vil være når man ser smykker og tenker at ja, men de har verdi fordi de vakre. Så vil jeg heller si det omvendt. Man bruker dette til smykker fordi det har verdi. Det formen du kan ta på deg.
Ta denne gullringen for eksempel. Det ikke så lett å se. Hvis det var skjønnhet som var grunnen til at den var i gull, det hadde bare vært gull på utsiden, det hadde ikke vært gull tvers igjennom. Dessuten så er den helt ubrukelig, for det er mykt metall som blir slitt med en gang. Hadde det vært skjønnhet som gjorde at gull hadde verdi, eller at disse tingene gull hadde verdi, så hadde vi brukt forgylte ting, og vi hadde brukt andre legeringer som var visuelt like. Men vi gjør ikke det. Vi bruker gull i smykket fordi det er dyrt. Fordi det er former vi kan ta på oss. Og det som veldig kult er at gjennom historien og forskjellige samfunn, så finner man ulike eksempler på at penger har fungert nettopp som overførbare proofs of work. Og få steder er det tydeligere enn på de stillehavsøyene, Japp. Der har du disse gigantsteinene som har tjent en pengefunksjon. 500 kilometer fra Japp så er det en øy med kalksten. Det er ikke kalksten på Japp. Disse steinene er i kalk. Så dette samfunnet som levde på ganske sånn nært eksistensminimum drev jorda, det at de sendte gårde folk på kanoer og flåter for å grave ut sånne gigantiske stener og frakte de tilbake på kanoer tilbake til Japp. Det gjorde at det ble en naturlig knapphet på sånne steiner. Det fantes bare to måter å skaffe seg en sånn diger stein. Enten ved at du brukte enorme ressurser på å dra og grave den ut, eller på at du gjorde noe som noen satte pris på, og du fikk da deres stein. For eksempel å gifte deg med noen. En litt morsom ting med disse steinene på Japp, er at noen, særlig de store, var jo så store at det var vanskelig å flytte dem. Men siden Japp var et ganske lite samfunn, så i stedet for å flytte dem fra hus til hus, så kunne man faktisk fortelle at nå er det en ny eier av denne stenen, så man slapp å flytte selve stenen, man kunne heller sosialt faktisk bli enige om at denne stenen hadde en ny eier. En ting som jeg synes er ekstra spennende med historien om Japp, det er da moderne skip, vestlige skip, kom til øya. Nå husker jeg ikke hva han het, han som kom. Men i hvert fall det som skjedde var at det var mye lettere med moderne verktøy og moderne skip å frakte mye større steiner. Og da skjedde det to ting, så vidt jeg har klart å lese ut fra historien. Nå er ikke jeg historiker, så jeg har begrenset hvor mange timer jeg brukte på det, men det skjedde to ting. Det ene var at fordi dette var et så lite samfunn, at man klarte å identifisere hva som var en stein gjort med nye verktøy, og hva som var gjort en stein med gammelt verktøy, så fikk ikke de nye steinene som var store samme verdi som en gammel stor stein. Disse steinene var ikke det som på, så kalles fungible. De var ikke det samme. Man kunne vite hvilken som hadde hvor mye arbeid, og de nye store steinene ble diskriminert. Det andre var at verdien for disse steinene generelt fortsatte å falle. Det mange ikke vet, eller ikke tenker på, det er at disse faktisk blir brukt av og til fortsatt i forbindelse med ceremonielle hendelser som giftemål, og var brukt som penger fram til 1930-tallet. Litt nyere, og litt nærmere disse såkalte fiat-pengene, eller sentralbankpengene, så har man to veldig spennende case. I Somalia så brøt det ut borgerkrig, og sentralbanken brøt sammen. Man kunne da trodd at pengene som allerede var i omløp kom til å miste sin verdi, men de fortsatte å sirkulere selv uten en sentralbank. Problemet var bare at disse pengene hadde ikke veldig, veldig høy kvalitet, sånn at ulike krigsherrer begynte å importere flere penger til Somalia. De kunne ikke lenger legge til nuller, for somalierne ville bare akseptere den tidligere høyestlydende verdien, som da opprinnelig kom fra sentralbanken. Du kunne ikke legge til nye nuller. Sånn at når da de ulike krigsherrene importerte nye shilling til Somalia, så falt verdien, og den falt, til den plutselig lå helt stabilt i flere år. Hva er det som skjedde? Jo, disse sentralbankpengene opprinnelig, nå uten sentralbank, fritt importert, men med et gitt antall nuller, nådde kostnaden av å få dem fraktet inn. Plutselig så var du akkurat på det nivået hvor det var break even med hvilken kjøpekraft du fikk hvis du tok inn flere sånne penger som krigsherre, og du fikk full prisstabilitet på grunn av råvarekostnaden av å skaffe en ny seddel. I Nord-Irak
så hade man någon dinarer som var utstött alltså lagd i Schweiz som blev demonetariserat under Saddam men som fortsatte att cirkulera lokalt. Där kom det inte in flera så disse apprecierade och cirkulerade i flera år utan någon som helst statsgaranti som stod bak utan som helst någon centralbank som sa att disse papirpengarna skulle ha någon värde. Så detta är en del exempel på olika former för pengar som har sin på sig värdeutspring i knapphet och att den råvara. Min påstående är inte att det är den enaste formen för pengar vi har. Men jag syns att det är väldigt viktigt att man förstår att olika pengar löser olika problem och brukas därmed i olika situationer. Man snackar gärna om att pengar kräver tillit. Jag vill hellre säga att pengar är ett substitut för tillit. För det mellan mig och mina vänner så brukar vi inte pengar. Vi skriver inte ner på en lapp en gång vad vi skyller varandra. Vi brukar bara hukommelsen. Ett perfekt minne över vem eller sånt, relativt perfekt. Minne om vem som har bidragit och vem som då står lite i social hjälp till varandra. Inom de värdekedjor där du har aktörer som hyppig har interaktion med varandra, gentalt interaktion som därmed har ganska stark tillit till varandra, så cirkulerar trade credit eller såna fordringar på de olika sällskapen som om det var pengar. Men prøver du å ta en slik lapp og bruke i den brede økonomien, da må du gi en ganske heftig rabatt på pålydene for å få den akseptert. Banker er spesialister på å samle slike individuelle gjeldsbrev fra veldig mange, sånn at de blir veldig diversifiserte, sånn at en banks gjeld kan sirkulere bredere enn hver av de underliggende gjeldsbevisene hver for seg. Men for at et banksystem skal fungere, så må det ha et rettssystem. De må kunne vite at de kan ta disse motpartene til rettssystemet og få alt håndhevet. Så det kräver ganska mycket mer institutionens backing. Så har du statspengar där myndigheter kan gå in och säga att du andra fängsel hvis du inte betalar skatten din och få dig att acceptera pengarna du själv utsteder. Men det kräver också en institutionell backing från en stat. Hvis du inte får till det, för exempel internationellt eller i land där staten klapper samman, där du inte kan ha tillit till varken myndigheter eller i vart fall inte bankväsen. Ja, da er du nødt til å ha det sterkeste substituttet for tillit. Og det er den eksterne råvarekostnaden det er å skaffe seg en råvarepenge eller en varepenge. Eller et annet land sin penge. Så derfor ser vi at de situasjonene der andre, der vi mangler på den institusjonelle underbyggingen til å ha mer avanserte penger, så trenger vi en form for varepenger. Så disse ulike pengene fungerer i ulike settinger. Og da blir jo spørsmålet i hvilke situasjoner reduserer bitcoin, en digital varepenge, transaksjonskostnader. Og da tenker jeg ikke bare på gebyr man betaler, men transaksjonskostnader i en sånn økonomisk forstand, evne til å få gjennomført transaksjoner. Og det mest åpenbare, det er jo på internett. Nobelprisvinneren i økonomi, Milton Friedman, hadde skjønt den politiske sprengkraften som lå i internett på slutten av 90-tallet. Men han så at det var en ting som manglet, og det var en form for det han kalte reliable e-cash. En måte å overføre penger fra A til B, uten at A kjente B, eller at B kjente A, på internett. Og han var helt sikker på at dette her, det kommer til å bli funnet opp. Men det var ikke bare Friedman som hadde sett på dette med å lage digitale penger på nett. Siden sent 80-tall så hadde ulike IT-folk, veldig opptatt av kryptografi, som kallte seg cypherpunks, det var faktisk en egen mailingliste for dette, jobbet med det å få til å lage digitale penger. Kontanter på nett som kunne overføres uten å bruke mellomledd. Det var bare et veldig stort problem som ingen egentlig klarte å løse. Fordi med en gang du skal overføre penger eller håndtere digital verdi, så blir det plutselig veldig viktig at disse pengene ikke kan kopieres. Du må vite at de bare kan være ett sted av gangen. De må ha den fysiske egenskapen av knapphet og unikhet i hvor de er. Og dette er et fundamentalt IT-problem som veldig lenge ingen hadde løst. Ikke før da Satoshi Nakamoto kom opp med løsningen, eller forslag til løsningen for 10 år siden i dette whitepaperet som beskrev bitcoin. Og det bitcoin egentlig løser er det som det kalles østromerske generalers problem, blir det vel på norsk, som egentlig handler om hvordan du kan få en enighet når du hverken stoler på de du skal bli enig med, eller kommunikasjonskanalen du kan kommunisere gjennom.
Altså situasjonen på internett. Du aner ikke om motparten din en hund. Og selv om det skulle vise seg å være en hund som du stoler på, så aner du ikke hva som skjer med den meldingen når den går fra deg og kommer til han og kommer tilbake igjen. Og det som da så spennende med bitcoin, det at i bitcoins blokkjede, i denne loggen som i bitcoin, så alle helt enige om hva tilstanden Det ingen tvil om hvem som eier hvilke bitcoin. Det ingen tvil om hvilken informasjon som ligger lagret i tillegg i denne loggen. Samtidig det ingen som har kontrollen. Når ingen har kontrollen kan man kanskje lure på hva det som gjør dette til et sikkert system. Og det enkle svaret på det, det den enorme ressursbruken som brukes på mining. Den strømforbruk man hører om, som da gjør at hvis du skal angripe dette systemet, så må du bruke mer ressurser enn hele resten av systemet. Men et skarpt hode vil da fort tenke at ja, men mining i bitcoin-forstand, det en industriell aktivitet, så det blir vel stordriftsfordeler å drive med det. Da får du vel en sentralisert mining, og da blir vel dette åpne, desentraliserte systemet styrt av minere. Da. Det vel de som blir de nye bankene og sentralbankene. Heldigvis så bitcoins sikkerhetsmekanisme mye, mye mer sammensatt enn som så. Den virkelige sikkerheten, den kommer av den maktdelingen som mellom de ulike aktørene i dette systemet. Mellom utviklere, brukere og minere. For å forklare hvordan det fungerer, så tenkte jeg ta utgangspunkt i noe litt sånn lettere og mer sånn kjært, brettspill. De reglene som gjør at bitcoin fungerer slik det fungerer, for eksempel at det aldri kan eksistere mer enn 21 millioner bitcoin, de kan tenkes på som regler som beskriver et spill. Det brukere som velger hvilket spill de har lyst til å spille. Det ingenting i reglene som kan tvinge alle til å spille Monopol. Det heller ingenting i reglene som kan hindre brukere fra å lage egne husregler og endre hva Monopol Når du som bruker velger hvilket spill du vil spille, så ser du på to ting gjerne. Du ser på hva som gøy, så hva som tilfredsstiller dine behov, og hvor det mange andre. Kryptovaluta et nettverk, du skal ikke noe med å være den eneste i nettverket, du trenger å ha andre der. Hvis en av disse tre aktørene prøver å forlate de andre, så kommer det ikke til å fungere. For eksempel hvis minere, som de som betales av brukere for å håndheve reglene, hvis de prøver å gjøre en regelendring som brukerne ikke liker, ja, da havner de på et eget nettverk, men hvis ingen bruker med på det nettverket, så det ingen som betaler dem for å håndheve reglene. Så når de da har strømutgifter, så må de komme tilbake til der brukerne og være med på den programvaren brukerne velger å kjøre på sin maskin. Hvis brukerne prøver å gjøre en regelendring der de slutter å betale minere for å holde systemet sikkert, eller betale dem mindre, ja, da faller sikkerheten. Men når sikkerheten faller, så blir det ikke så veldig nyttig å bruke dette til å håndtere digitale verdier. Så brukerne helt avhengig av å opprettholde enigheten med minere, sånn at de har noen som sikrer og at reglene følges. Og til slutt så jo bitcoin programvare i kontinuerlig videreutvikling. Så hvis du ikke har folk som jobber hele tiden med å gjøre dette mer, altså å fikse problemer, videreutvikle dette, så stagnerer det, og så dør det helt. Så utviklere, minere og brukere helt ensidig avhengig av hverandre. Dette kan være litt sånn vanskelig for de som hører om det for første gang i hvert fall, og vrenge hodet sitt rundt. Poenget mitt at det viktig å forstå at hverken bitcoins sikkerhet eller teknologi kan reduseres til blokkjede. Blokkjede bare en logg. Og for det første så på å si blokkjede bare en av de mange teknologiske komponentene som utgjør bitcoins teknologi. For det andre så bitcoin som teknologi ganske uinteressant hvis det ikke samtidig får en plass som et slags valutaobjekt, hvis det ikke treffer disse som ideologisk motivert, hvis det ikke et økosystem rundt det. Og det mange tror at bitcoin var noe som ble funnet opp sånn brått i 2008 av Satoshi fordi han var sint på banker, så virkeligheten en helt annen. For dette resultatet av flere tiår med målrettet utvikling og på sin målrettet forskning, der endemålet var å få løst dette bysantinske generalproblemet og få til verdihåndtering over nett, uten å måtte spørre noen om lov, uten å måtte gå til banken og spørre om det greit at du gjør den betalingen. Men alle teknologiene som bitcoin bygger på, absolutt alle, eldre enn bitcoin. Så gjennombruddet i 2008 var ikke teknologisk så mye som det var spillteoretisk. Det var bruken av bitcoin, kryptovalutaen, som verdiobjekt til å insentivere miningen, den adferden som gjør systemet sikkert, uten at det noe betrodd mellomledd, som var gjennombruddet. Og det betyr at det bitcoin, kryptovalutaen, som teknologien bak blokkjede, ikke omvendt. Du kan godt kalle kryptovalutaen din noe annet, du kan kalle den Ether.
Men hvis du fjerner kryptovalutaen din fra blockchain-systemet ditt, så fjerner du også insentivet som gjør at systemet sikkert, samtidig som det åpent. Hvordan jeg på tid? Ja, så bra. Så da det store spørsmålet, liksom, litt også tilbake til pengebiten og så videre. Hva det man kan gjøre da med bitcoin, med liten b, som gjerne brukes til å omtale valutaobjektet? Og bitcoins, med stor b, som brukes til å omtale selve systemet, blokkjede. Vel, for det første, så finnes det nå satellitter som dekker stort sett jordens overflate, som gjør at du kan sende en bitcoin-transaksjon uansett hvor du måtte befinne deg i verden, uten snev av internettdekning. Dette ikke penger som trenger internett. Dette penger som kan overføres over enhver kommunikasjonskanal. Du kan sende bitcoin med flaskepost, eller du kan sende med et mesh-nettverk fra telefoner, eller du kan sende med kortbølgeradio eller satellitter. Og det gir en enorm makt til enkeltmennesket. Vi er så heldige i Norge at vi lever i en bitteliten del av verden, der vi kan ha tillit til myndigheter. Der pengesystemet, den tid jeg har vært voksen, har vært ganske stabil, men det er unntaket. De fleste i verden lever i land som Amnesty International beskriver som grovt korrupte, og det er en rekke land som opplever at lokal valuta blir mindre verdt enn toalettpapir, og opplever at det de måtte ha formue bare forvitrer mellom hendene på dem. Og i mange tilfeller til nå så har man brukt dollar i den type økonomi. Her et bilde fra Venezuela, prisen for toalettpapirrullen før man sleiset nullene. Problemet er når du bruker dollar, fysiske, det er at de er veldig vanskelig å sende frem og tilbake mellom den delen av familien som har flyttet til Costa Rica og Panama. Og når du prøver å dra fra landet, for du har mistet alt håp, så beslaglegges de dollarne på flyplassen. Bitcoinene kan du putte i hodet, så kan du ta dem med deg. De kan du både sende, ta med deg når du reiser til Panama, men også din familie i Panama kan sende dem hjem til deg. Og her er det tre prosjekter som faktisk er operasjonelle, som jeg ønsker å trekke fram, som nettopp utnytter bitcoin som en verdibærer for å gjøre verden til et bedre sted, og overkommer transaksjonskostnader som er til stede i alternative systemer. Det er et selskap som heter BitPesa, som har bygd en bro mellom bitcoin og M-Pesa, som er et veldig populært mobilbetalingssystem i Øst-Afrika, spesielt i Øst-Afrika. Det de da gjør, er at de lar personer, for eksempel i Japan, som skal sende penger til familie i Kenya, så tar de japanske yenene, så kjøper de bitcoin, sender dem til Kenya, og så veksler de det til M-Pesa, som det familiemedlemmet får på mobilen. På den måten får de mye raskere og vesentlig billigere transaksjoner enn om de hadde måttet gå gjennom det eksisterende banksystemet. BitGive er et annet prosjekt som utnytter transparensen i Bitcoins blokkjede, der du vanligvis når du gir penger til en veldig organisasjon, så dytter du dem inn i en sort boks, og så håper du at den organisasjonen er til å stole på. Så bruker BitGive det at du kan, hvis du vil, spore transaksjoner i Bitcoins blokkjede, som en mekanisme for å gjøre det enda mer transparent akkurat hvor din gave er og hva den går til. Løser ikke alle problemene, men gjør transparens enda litt bedre. Så har du Sunmax, som gjør det mulig med mikrofinansierte solcellepanel i utviklingsland. Men i motsetning til vanlig mikrofinans, der du har folk i lokalsamfunnet som finansierer ting for lokalsamfunnet, så gjør det det mulig for folk i andre deler av verden, for eksempel her i Norge, å finansiere solcellepanel, for eksempel i Tanzania. Så du setter opp da et finansieringsmål som hvis du når så mye, får du bygd et solcellepanel på den skolen, eller får dekket taket. Folk betaler da bitcoin for å få det fasilitert. Når det opp og går, så får de som har da en investering i det selskapet ut, jeg tror det er ukentlig, små betalinger over en 20-årsperiode tilbake. Lykke til med å gjøre det i det etablerte banksystemet. Men bitcoin gir ikke bare mer makt til individer, det tar faktisk makt fra alle som ønsker å kontrollere andre. Og vi ser dette nå utrolig tydelig i kampen om hva som skal skje med Iran. Trump og USA forlater nå atomavtalen og gjeninnfører finansielle sanksjoner mot Iran. Bygger en finansiell blokkade og legger press på SWIFT, interbanknettverket, om å stenge Iran ute. Samtidig ønsker EU å fortsette å ha økonomisk samkvem med Iran.
Det er bare ganske vanskelig når du ikke kan bruke banksystemet. Så da er det et svenskt fond som har funnet et alternativ. Det dette svenske fondet gjør at det lar svenske investorer kjøpe bitcoin, sender bitcoinene til Iran, veksler de lokalt og så kjøper aksjer. På den måten har de hoppet bukk over desentraliserte SWIFT-systemet som kan presses av amerikanske politikere, fordi SWIFT har noen styreledere som kan arresteres hvis SWIFT ikke bøyer seg. Og alle disse eksemplene som jeg nå så vidt har vært innom, de viser nettopp det at bitcoin har løst noen fundamentale problemer knyttet til verdioppføring. Ved å bringe den fysiske egenskapen av knapphet inn i den digitale sfære for første gang. Bitcoin, hvis jeg ser bort fra de andre kryptovalutaene, er det eneste digitale bærerinstrumentet uten motpartsrisiko som finnes. Alle andre former for digitale verdier, det være seg penger eller aksjer eller opsjoner og obligasjoner, er en fordring på en motpart. Det betyr at hvis du er en norsk sjømatsprodusent som har solgt fisken din i Sør-Korea, så er det du sitter med et sørkoreansk bankinnskudd. Du har en fordring på en sørkoreansk bank. Skal du sende de pengene til din norske bankkonto, altså få en fordring på DNB, så må du finne en kjede med banker som suksessivt stoler på hverandre. Som suksessivt kan utveksle fordringer på hverandre, helt til du slutt har funnet en bank i London som har en relasjon til bank i DNB, og du kan få din fordring på den banken. Dette er fryktelig dyrt, fryktelig tregt, og er det bare en av disse bankene i den kjeden som for eksempel fryser transaksjonen din, så blir alt låst og du får kjempeproblemer. Alternativet ditt er selvfølgelig å bruke fysiske bærerinstrumenter som gull og diamanter og sølv. Det er bare litt kjedelig når det faller ut av flylasten og ligger strødd over rullebanen i Sibir. Det er ganske upraktisk å frakte fysiske verdibærere. Med bitcoin så får du den fysiske egenskapen at verdien er i selve den tingen du sender. Samtidig som den er heldigital. Du kan sende hvor du vil, når du vil og den mengden du vil. Og selv med den valutakurssvingningen bitcoin har hatt historisk, akkurat nå ligger det ganske stabilt, så kan du bruke bitcoin som en verdibærer. For hvis du skal gjøre en stor transaksjon fra Sør-Korea til Norge, så kan du avtale kjøpsprisen din, og du kan avtale salgsprisen din før du bruker disse bitcoinene. Eller du kan shorte bitcoin, altså selge lånte bitcoin som et finansprodukt, fordi det nå kommer stadig større finansprodukter fra større aktører knyttet dette, sånn at i den perioden du har eksponering mot bitcoin, så har du nullet ut den et annet sted. Så dette er å bruke bitcoin som betaling, og det skjer allerede, og det skjer i stadig økende grad. I fjor så ble vi fraktet 1,3 trilliarder dollar av verdier i bitcoins blokkjede. Det er da eksklusive den handelen som skjer innenpå børser, og det er vesentlig mer enn det PayPal fraktet. Men så er det denne blokkjeden, denne loggen der alle er helt enige om hva som står, men ingen har kontrollen. Den viser seg å kunne være en generell infrastruktur for digital verdihåndtering, så du kan håndtere mange andre former for digitale verdier. Og da er det kanskje noen som tenker, hold an, snakker du nå om sånn DLT-teknologi, sånn om å bruke teknologien bak, sånn som for eksempel Maersk og IBM gjør, for å løse det de så populært kaller problemet med tillit? Nei. Problemet med disse løsningene er at de ser for seg at man skal spore en økologisk brokkoli gjennom en blokkjede. Og at man skal sjekke at denne brokkolien hadde 4 grader når den var på konteineren, og at du som forbruker skal få en QR-kode som du kan skanne så du vet at denne brokkolien er både økologisk og oppbevart riktig. Og du skal bruke en blokkjede for å lagre denne informasjonen. Og på den måten løse problemet med tillit til mellomledd. Problemet med det oppsettet er jo at du løser jo ingen av problemene med tillit. Fordi når han bonden sier at denne brokkolien er økologisk, så må du stole på den innmatingen av data. Når en sensor sier at det er 4 grader på konteiner, så må du stole på at det er ingen som har tuklet med den sensoren. Og når du til slutt står der med en QR-kode i hånden og sier at dette er den brokkolien, da må du stole på at den QR-koden peker til den brokkolien du faktisk har. Så du må stole på alle disse aktørene, og disse distributed ledger-prosjektene, enterprise blockchain-prosjektene og så videre, handler overhovedet ikke om å løse problemet med tillit. Det de prosjektene egentlig handler om er at disse aktørene stoler på hverandre i dag, men de gjør det på papir, og de har vært tjent med å digitalisere det, og det har de kunnet gjøre i snart 20 år. Forhåpentligvis får de det til en eller annen gang, men de trenger ikke blokkjede for å gjøre det.
Og hvis du insisterer på å bruke en blokkjededatastruktur i den type som konsortiumoppsett, denne lukkede oppsett, ja, da har du fjernet hele innovasjonen, og du har til og med gjort det unødvendig klønte. På 30-tallet i USA, under den økonomiske krisen, så var det en del biler hvor man tok ut motoren og satte inn setet til en kusk. Problemet med det er at du har fått en vogn som er fryktelig dårlig egnet til å bli trukket av en hest. Hvis du insisterer på å bruke en blokkjede blant et konsortium av aktører som til en viss grad stoler på hverandre og kan ha et lukket nettverk, ja, da får du en struktur som overhovedet ikke er optimalisert for det oppsettet. Og det er jo selvfølgelig da greit å ha motoren i bilen, for det er det åpne som er det revolusjonerende. Det er de åpne blokkjedene som er sikre av at du har den insentivstrukturen som fører til mining, som gjør at hvem som helst kan videreutvikle disse systemene, bygge apper på dem, uten å måtte spørre noen om lov. Og det er de som gjør det mulig med verdioverføring, uten å måtte bruke alle disse gigantiske mellomleddsaktørene. Så bitcoin som infrastruktur da. Det ene, det er mange måter det kan skje på. Du har det som kalles on-chain-transaksjoner. Det er da de transaksjoner man vanligvis leser om første gang man lærer om hvordan bitcoin fungerer. Det er disse transaksjonene som lagres for alltid på 100 000 av maskiner verden over. De er ekstremt sikre, men det skalerer fryktelig dårlig. Det fine er bare at med en gang du har programmerbare penger som oppfører seg sikkert, så kan du begynne å løse veldig mange transaksjoner utenfor blokkjeden. Det er veldig dyrt å ta en sak til høyesterett. Men hvis du har en høyesterett som dømmer 100% forutsigbart hver gang, så kan du løse de fleste konflikter uten å ta saken din til høyesterett, fordi du kan ta den til høyesterett hvis du må. Og at begge parter kan vite hva som da skjer. Dette skjer nå i bitcoin, og er grunnlaget for noe som bygges ut som heter Lightning-nettverket. Lightning-nettverket gjør at du håndterer bitcoin-transaksjoner utenfor bitcoins blokkjede, men med sikkerheten av at du alltid kan gjøre opp i blokkjeden hvis det trengs. Og Lightning-nettverket gjør det mulig å streame betalinger. Gjør det mulig å sende bittesmå beløp, like raskt som du sender lyd eller bilde. Og ikke bare det, det er push-transaksjoner. Hver gang vi betaler noe på nett i dag og bruker kreditkortet, så er det en pull-transaksjon. Vi legger lommeboken vår i butikken, og så går vi langt av gårde, og så spør vi om vi kan ta det beløpet vi skal. Vi skriver inn hele kortnummeret, alle sikkerhetskoder og alt, og så trekker butikken det beløpet de skal ha. Det er veldig lite som hindrer butikken fra å trekke mer enn de skal ha, fra å trekke på nytt senere. Og hvis noen sitter imellom og plukker opp kortinformasjonen vår, så kan de også trekke fra kortet vårt. Det er utrolig sårbart. Og en av de viktigste grunnene til at kreditkortgebyrer er så høye, det er ikke fordi Visa tjener sinnssykt mye, men det er fordi de må passe på all denne svindelproblematikken som kommer av at du har pull-transaksjoner. Med å ha pull-transaksjoner så løser du dette. Når du bruker Lightning, så slipper du å logge deg inn på Netflix og oppdage at du ikke har den filmen du vil se. Du kan heller bare finne filmen direkte, og så kan du betale per sekund du ser den, uten å legge en brukernavn eller personinformasjon, og så kan du få se filmen per sekund du betaler. Kan jeg hoppe litt forbi, så det ikke blir alt for teknisk. Til dette som, sånn at det er mange måter å bruke bitcoin som betaling på. Men den historikken som bygges opp kan også brukes til andre ting. Men det er noe som før, da jeg begynte å lese om dette, ble kalt colored coins, nå mer populært omtales som asset-backed tokens. Som er at du kan utstede andre verdiobjekter i bitcoins blokkjede. For å forklare hvordan det fungerer, så pleier jeg å ta et eksempel på hvordan man kan se for seg at man skal arrangere en konsert. Og at man ønsker å utstede billetter til den konserten, billetter som helst skal være vanskelig å kopiere. Utfordringen man da støter på, det er at det er veldig dyrt å lage sånne kopisikre billetter. Men hva hvis man kommer på den geniale ideen å ta en bunke med 1-dollarsedler, skrive ned serienummer og si at denne listen med serienummeret utgjør konsertbilletter til min konsert, altså de dollarene som har det. Da har du plutselig fargelagt disse dollarene med en konsertbillett, om du vil. Og konsertbilletten er blitt like vanskelig å kopiere som dollarsedlene du har fargelagt dem på. De bytter hender på samme måte som dollarsedlene, og de ser ut som dollarsedler for alle uvedkommende. Når du gjør det samme på en global og åpen infrastruktur, utsteder fordringer på andre verdiobjekter på Bitcoins blokkjede eller på andre åpne blokkjeder, så er det ganske spennende. Hvis du utser en aksje i dag på Oslo Børs, ja, så trader den bare på Oslo Børs, og du får ikke flyttet den til Stockholm.
Så derfor har store selskap, de utsteder noen på Oslo børs, og noen på en annen børs, og noen på en tredje børs. Utsteder, og det er fordi infrastrukturen er lukket. Utsteder på en åpen blokkjede, så kan alle handelsplasser som synes at dette selskapet har god nok dokumentasjon, velge å la dette verdiobjektet trades. Så det er den siste, det er jo egentlig den mest spennende, men også den mest tunge, så jeg lurer på om jeg skal spare litt. Hva sa du? Knapp med tida, det er helt garantert, ja. Så poenget mitt, det er at man, når man prøver å forstå bitcoin, så jeg pleier å ha med en sånn elefant faktisk, så det er en veldig fin analogi tidligere. En elefant hvor det er blinde folk som prøver å få tak i den elefanten, hvor en får tak i støtstangen og tror han står med et spyd, en får tak i øret og tror han står med teppe, en får tak i halen og tror han står med en slange, eller kanskje snabelen. Og poenget mitt er at det er fryktelig vanskelig å forstå kryptovaluta, å forstå dette her, fordi det er ekstremt bred teknologi, som er veldig så mye spillteori, som det er datavitenskap, som er veldig så mye statsvitenskap, og juss, som det er datanettverk. Og ikke bare det, vi stiller, fordi dette er ny teknologi, så stiller vi alle de fundamentale spørsmålene. Er dette penger? Er dette sikkert? Men når vi bruker internett, hvor mange er det som egentlig forstår hva som foregår sånn nede i bunnen der, nede med TCP, IP og Ethernet-kabler og sånt? Det er veldig få av oss. Hvor mange som stiller spørsmål om, er dette sikkert? Alt for få av oss, for det er jo overhovedet ikke sikkert. Vi har i stedet kommet oss opp til et nivå der vi bruker en app, fordi den fungerer. Den fungerte i går, den fungerer i dag, og vi forventer at den skal fungere i morgen. Og jeg tror vi er på vei til det samme stedet med åpne blokkjeder og med kryptovaluta. Forskjellen vil bare være at i bunn for disse systemene, i bunn for disse appene, så kommer det til å ha en åpen og generell infrastruktur for informasjonshåndtering, som gjør at vi både kan bruke penger uten å måtte spørre noen lov, at vi kan sende penger like lett som vi sender en e-post, at vi kan ha apper tilsvarende Facebook, Uber og Airbnb, men uten at noen av de aktørene må sitte i midten og validere hvem vi er, for vi kan få brukereide ID-er. Og vi er nå vitne til fremveksten av et helt nytt internett. Et internett der mellomlandets rolle er kraftig redusert. Så for å oppsummere spørsmålet, hvorfor har bitcoin verdi? Og det er så enkelt som at alle varepenger, egentlig alle former for penger, de har verdi helt uavhengig av den direkte bruksverdien, at om du kan spise den, eller om du synes den er pen eller ikke. Fordi de løser reelle problemer og reduserer transaksjonskostnader. Det jeg håper jeg har vist dere, det er at det er en lang rekke transaksjoner som er i dag umulige, hvis du ikke bruker bitcoin. Og det er hovedkilden, eller annen kryptovaluta, det er hovedkilden til at bitcoin har verdi. Yes. Takk skal du ha. Da må vi ta spørsmål. Hvis ikke det var så lysende klart da. Vi tar spørsmål. Ja, igjen veldig interessant. Her er mange spørsmål også, og det som slår meg nå, det er at du antakeligvis har svart på de fleste spørsmålene. Litt for organisert dette her. Så, vi hørte jo her tidligere om at penger, det var på en måte langt mer komplisert enn det vi på en måte vanligvis tenker på det. Og penger, det oppstår ut av ingenting. Disse pengene her, kan de, eller bitcoin, kan de erstatte en annen valuta, for eksempel som dollar? Da er du avhengig av at du har på en måte banker, og det har du muligens svart på. Men da er du avhengig av at det er noen som låner deg ut penger, og da er du på en måte ut, da er du over i et annet tillitssystem. Mm. Enn det bitcoin representerer. Mm. Da er du på en måte tilbake igjen til,
til dollaren, for å si det sånn. Men så vidt som jeg har skjønt, men kanskje går litt på tvers om det som var sagt tidligere her, så er det sånn at det er kun sentralbanken som kan utstede nye penger. Heller ikke en stat kan utstede nye penger. Så sant, staten har for så vidt kontroll med sentralbanken, men utover det så er det bare sentralbanken som kan gjøre det. Og det har du, den rollen har du ikke her når det gjelder bitcoin. Så derfor så er litt spørsmålet mitt, hvordan kan man tenke seg at, eller er ikke det et alternativ, eller kan det tenkes at bitcoin tar over for eksempel for dollar? En annen ting, et annet spørsmål er, hvis bitcoin blir veldig nyttig, så blir det for lite bitcoin. Altså, pengemengden i dag er mye større enn det den var på 50-tallet, fordi man har behov for mer penger. Og det er det sentral, sånn jeg har skjønt det, sentralbanken som tar seg av. Her så har man en begrensning på hvor mange bitcoin man har. Når bitcoin da blir veldig nyttig, så får man for lite bitcoin, og da går prisen i taket. Og det er vel også, det er ikke bare en kollaps i en pris, i bitcoin-prisen som gjør han ubrukende. Han gjør han også ubrukende hvis han flyger opp 100% per dag, vil jeg kanskje tenke meg. Kanskje to litt uklare spørsmål, men... Nei, men to veldig interessante spørsmål, og de henger delvis sammen. Det første spørsmålet er, kan bitcoin erstatte andre penger? Og delvis så er svaret ja på det. Hvis vi for eksempel ser på internasjonale betalingsoverføringer i dag, som i all hovedsak i veldig stor grad skjer med dollar, og også egentlig lands fordringer på hverandre, så er det en ganske unik og litt spesiell historisk situasjon, der enkelte land er villige til å bruke gjelden til et annet land som verdimiddel. Det er en grunn til at gull så lenge var populært, spesielt for internasjonale overføringer, og at Frankrike syntes det var litt kjedelig da de kom til USA for å hente gullet sitt, og USA sa beklager, nå forlater vi gullstandarden, som det er vi som backer. Så som for eksempel en internasjonal apolitisk reservvaluta med ikke-sensurerbare transaksjoner, så kan bitcoin ta over en rolle dollar i dag. I stabile land, der institusjoner og lovverk som fungerer godt, så kommer vi selvfølgelig til å se kreditpenger brukt i fremtiden også. Om de kreditpengene kommer til å være skrevet over norske kroner eller bitcoin, kommer nok til å variere fra land til land. Men du kommer helt sikkert til å se en ekspansasjon av kreditpenger. Det betyr ikke at bitcoin har feilet. Fordi alle de som trenger å kunne bruke pengene helt selv, uten å være avhengig av en motpart, har muligheten til å gjøre det ved å bruke bitcoin direkte. Så de kan alltid gå utenom og unngå den sensuren som sentraliserte motparter ilegger transaksjoner. Så var det spørsmålet om det er nok bitcoin. Som jeg sa, så er de delbare til veldig mye mindre biter, så vi kommer ikke til å slippe opp for antall enheter. Og så er det en ekstremt vanlig misforståelse blant økonomer, og det er hvis du har en gitt pengemengde, så kommer den til å slutte å fungere som penger, fordi den kommer til å appresiere, den kommer til å stige i verdi når folk har lyst på den, og da kommer ingen til å bruke penger lenger, og så kommer den til å bare fortsette å stige i verdi. Og dette er en misforståelse tuftet på enkle modeller der du bare har ett verdiobjekt i modellen din, og du har en veldig banal spareadferd. Beslutningen om hva man ønsker å bruke som betalingsmiddel er logisk frikoblet fra beslutningen om hvor mye man ønsker å investere og i hva. Man har en portefølje med ting man investerer i, og man prøver å finne objekter som i forventning skal stige i verdi. Det er en positiv realrente på sparingen din. Men av og til har du lyst på forbruk nå. Det du da gjør er at du ser på porteføljen din, så ser du på den sykkelen du har lyst på, og så stiller deg spørsmålet, hvordan kan jeg enklest mulig med det jeg har av eiendeler i dag, kjøpe meg den sykkelen jeg har lyst på? Og da vil du bruke det betalingsmiddelet som lettest eller billigst gir deg sykkelen, og så rebalanserer du porteføljen din.
konseptuelt, til du har den samme komposisjonen av de forskjellige verdiobjektene du ønsker. At bitcoin skulle være et verdiobjekt som stiger i verdi, og dermed inngå en portefølje som stiger i verdi, ja, det gjør at det er en høyere avkastning på sparing. Men det gjør ikke at du ikke kommer til å konsumere nå. Du trenger minimum brød. Og hvis du lever et sted hvor bitcoin er det, eller du skal gjøre en transaksjon hvor bitcoin er den enkleste måten å gjøre det på, så er det bitcoin du bruker. Så selv om bitcoin steg i verdi i fjor høst, med veldig, veldig, veldig mye, så var det lettest for de som ønsket å sende penger til Venezuela og bruke en bitcoin, sende den til Venezuela, og så kjøpe seg en ny igjen i Norge hvor det er lett å kjøpe det. Sånn at det er frikoblet egentlig hva du sparer i og hva du bruker som betalingsmiddel. Andre spørsmål? Ja. Jeg er litt ubeklager at mesteparten går over på meg nå, men hva det med opphav til verdi? Jeg tenkte på at penger, min oppfatning av vanlige penger jo at de har verdi fordi vi er enige om at de har verdi. Ja. Men du har jo sammen med kunst faktisk. Det er ikke noe kunst, det er ikke kvaliteten som avgjør om et kunstverk er verdt 10 millioner eller 10 000. Mm. Fordi at hvis du har liksom en ekte Rembrandt for eksempel, så er det kjempemasse verdt. Mm. Et like bra måleri som en falsk Rembrandt, så er det ingenting verdt. Mm. Så det er litt lignende, og folk betaler enorme summer for original kunst og kjente kunstnere, fordi de, folk forventer at noen andre vil betale masse for samme kunstverk neste gang hvis de selger det. Så det er jo akkurat det samme at man er enig om nok har verdi, så er man enig om det har verdi, ikke ja. Noen annen grunn. Ja, ikke sant? Så lenge noe er knapt, lagerbart, overførbart, identifiserbart, så er det veldig godt egnet for at mennesker skal sosialt få en sånn, uten at noen har bestemt det, en kollektiv enighet om at det har en verdi. Og dette er enklest for fysiske ting som er det beviselig knapt, som gull. Og egentlig bitcoin bare er litt mer vanskelig for folk å skjønne hvordan knappheten er. Men du ser det også for kunst hvor originalen er mye dyrere enn den tro kopien. Og så har du de andre formene for knapphet, som er da for eksempel at staten lover at vi skal holde inflasjonen i sjakk. De lover å holde en viss knapphet. Så du har helt rett i at det er eneste grunnen til at disse objektene har verdi som penger, er fordi det er en kollektiv enighet om at de er penger. Og det er i hvert fall en nødvendig betingelse at det ikke lages for mye mer av det når det stiger i verdi. Om man ser gjennom historien, så har ulike samfunn kunnet bruke for eksempel glassperler i Afrika som penger. Fordi det var fryktelig vanskelig å lage nye glassperler med den teknologien man hadde. Men da europæere kom og hadde en mer enklere måte å lage glassperler på, så forsvant glassperler som penger fordi det ikke lenger ble knapt nok. Og den seleksjonsmekanismen, hvor penger som en periode var knappe, sluttet å være knappe, dør og forsvinner, den har på en måte gått gjennom hele historien, gjennom ulike samfunn. Så, men ja, det er bare fordi man er enig om at det har verdi, at det har verdi, men da er spørsmålet hvilke egenskaper må det da ha. Og det som er ekstremt unikt med bitcoin er at det finnes ingen andre ting som det ikke lages mer av når prisen stiger. Selv gull graves det ut mer av når prisen stiger. Gull har en veldig lav flow av nytt gull, relativt til eksisterende beholdning. Det er rundt 2% av den stokkbeholdningen av gull som kommer inn som ny flow hvert år. Men med bitcoin så kan det ikke lages mer, så uansett hvor mye prisen stiger, så vil det ikke skapes flere bitcoin. Og det er veldig unikt. Alle andre verdiobjekter lages det flere, men kanskje det unntaket at kunst, så kan du ikke lage flere originalskrik. Men hvis kunst blir veldig, veldig, veldig mye verdt, så blir det veldig sterke insentiver til å lage ny kunst og gjøre hele den PR-jobben og må være veldig sær og bruke rumpa og male med og bygge opp hele dette du må for å få den oppmerksomheten til å få lurt nok folk til å tro at det er noe verdifullt. Det får bli siste ord i dag da. Takk til Torbjørn. Bra avslutningsord. Da vil jeg takke først og fremst foredragsholderen for et
for å ha gjort et god jobb og, laget et interessant seminar. I hvert fall tykker jeg da, og hvis de andre er like fornøyde som jeg, så er de godt fornøyde. Takk til deltakerne også, som møtte frem, stilte spørsmål. Håper de sitter med en del etter dette seminaret. Så takk til alle, og vel. Ja, da skal vi prøve på å få til.